Jeg starter igjen. I dag skal jeg snakke om det å fange mørket, eller i alle fall forsøke å fange mørket. Jeg ble glad i å jobbe på kvelden og morgenen, også i akkurat den der overgangen når det begynner å bli mørkt, eller når det begynner å bli lyst, og prøve å fange den atmosfæren som er da. Dette bildet her er tatt på Borneo, noe som heter Kelbao Rawa. Det er noe som kalles for kano-cowboyer, som ute i sumpene så bor det noen farmer og sånne gårder, hvor vannbøfflene de bor der på natta, sånne plattformer, og så svømmer rundt i sumpene på dagen. Og så bor cowboyene, altså såkalt kano-cowboyene, bor i disse små husene her. Her bruker jeg stativ, og så eksponerer jeg vel, men jeg husker jeg eksponerte etter himmelen og han gubben inne i huset der, for å få det ganske likt da, i forhold til liksom, lysstyrken. Og så bruker jeg stativ, og så har jeg da en liten lykt på vannbøfferen til høyre for å få liksom, fram. Han var litt for mørk, denne her svære bøfferen. Og for å få fram han, så brukte jeg da en liten lykt. Dette er fra Gangotri, en liten by oppe i fjellene i Himalaya. Og her var jeg inne i en hule, hvor jeg bodde av en sadhu. Han har bodd her i 10 år alene, inne i denne grotta. Og klart at det også skildrer jeg hvordan han bor, hvordan han lever. Jeg kan ikke komme her med en svær feit blitz og blåse opp, for da, okay, da ser man hele grotta og alt sammen. Men atmosfæren, hvordan det er her inne, den forsvinner jo da, føler jeg. Dessuten så ville ikke han tillåte ikke noe ekstra lys, ikke noe lampe, ikke noe blitz, ingenting. Så det var bare å bruke lyset han allerede hadde. Og her kommer selvfølgelig ny teknologien fram, for da jeg begynte med foto, ikke sant, så fotograferte jeg med Dias slidefilm, som var opp til 400, da kalte de for ASA, da, men også ISO, det er samme verdien vel. Over det så var det bare korn og grøt og nytteverket. Nå har jeg tatt det bildet her, tror jeg har tatt på 10.000 eller 12.000 ISO, ikke sant. Og det blir bra, det blir skarpt, det blir ikke for mye støy. Tatt med Canon 1D X Mark 2. Og da var det bare å vente. Utfordringen med det å fotografere, synes jeg da, på den måten her sånn, uten å bruke blitz, er at blitzen, den fryser på bevegelsen, mens lampene, ikke sant, den bare lyser opp, så hvis han beveger seg, så blir den uskarp. Jeg må ha litt passelang lukker da, for å få fram alt lyset inne i denne her grotta til denne gubben. Samme her også, tatt på, jeg mener det var 16.000 ISO med Canon 1D X Mark 2. Det er fra en kullgrue i India, hvor det brenner i bakken, og så er de fylt på vann, sånn at vannet fordamper og skaper masse røyk. Og så er det bak de to gubbene her sånn, den ene han foran med røykende munn, det er Santos, han er nattvakten her, og han stod og intervjuet. Bak så er det to lyskaster som gjør at du får det der baklyset, og det er grønnskjæret. Og så så jeg at han Santos, han skulle akkurat til å fyre opp en røyk, og så klarte jeg å fange da, når han fyrte opp den der fyrstikken sin, fikk jeg det lille lyset som kommer fra fyrstikken, fikk jeg inn i ansiktet hans. Og som sagt, da, 20 år tilbake med dia, så hadde det vært umulig, ikke sant? Og så, ikke bare at det lyset kommer i ansiktet hans, du ser det, men også fryser den bevegelsen, for jeg er avhengig av at det skal være skarpt, ikke sant? Og jeg ber jo aldri folk gjøre ting, for det blir så ofte så unaturlig når han skal fyre opp. Hvis jeg sier til henne at kan du fyre en fyrstikk og en røyk, så blir han veldig bevisst på dette bildet han, og da blir han veldig stiv og det er ikke noe pent. Dette er fra Norge, like ved Fauske, ligger Svarthamarhåla, et sted som jeg har vært flere ganger, en av de største grottene i Norden, med en 800 år gammel isbre inne. Og det er også et veldig fint sted å... klart her er det vanskelig selvfølgelig å bruke blitz og lys opp hele grotta, men det kommer mye lys innenfra den inngangen. Og så har jeg brukt stativ og fange det. Og så er det en ting til da, som selvfølgelig er veldig fint å bruke når det er mørkt, og jeg skal fotografere på den måten her, det er lykter. Dette er fra Plura, hvor jeg har dykket i mange, mange år, og jeg har vel to grottedykk, og det var ikke noe for meg, men her er dykket inn i Plura. Og kommer mine meddykkere, kommer inn da fra elva, inn mot grotta, med lykter da, og så får jeg en silhuetten deres, og det gjør jo at det, og med de lyktene også gjør at det skaper en litt sånn stemning, at her skal vi inn i fjellet. Og bruker en blitz på det gutta her nå, så føler jeg at det kanskje vil ha ødelagt litt av stemningen, den der atmosfæren som er, på vei, når man skal vei innen jorda da. Her er også en måte å fange mørket på. Det er ikke så veldig mørkt her sånn, men det er jeg som står og fotograferer der. Å bruke
lang lukkertid, stativ, det kan skape enkelte effekter. Det blir to kaker på det bildet her, eller videoen her, det det bildet her. Hvor jeg står da oppå den her, og så venter jeg til alle elementene faller på plass, slik som jeg ønsker da, ikke sant? Og så tar jeg en del bilder. Og så det selvfølgelig da viktig at noe skarp, altså det min personlige oppfatning, at jeg synes noe helt topp at det masse uskarpt, men det må være noen elementer som øyet kan feste seg ved, som ser at det skarpt, sånn som han er mann på Rikshånd, det syke Rikshånd, det som det må stemme. På forrige bildet var det litt sånn lys fortsatt fra himmelen, men her det helt bekmørkt, og dette også tatt i Delhi, det forrige bildet også var fra New Delhi. Og dette en sånn gata, og det massevis av restauranter. Og jeg sto her lenge og ventet og ventet, og tok masse bilder selvfølgelig, men først det var 2-3 bilder som satt da. Og fordi at da hadde jeg han i midten der, han skarp, der han på høyre siden sitter med hånda opp på maten der, han skarp. Og så det en del elementer som som flyter forbi fort, da, som gjør at det blir litt sånn der bevegelse også i bildet. Så det også en måte selvfølgelig å fange mørket på, og la atmosfæren, mørke atmosfæren, være i bildet. Og sånn jobber jeg. Her jeg ute i rismarkene, fotograferer, og jeg tok bildet av en liten jente, fordi at det som jeg snakket om på forrige foredrag, også på fredag, så dette med historien, altså alle fotografer er jo egentlig historiefortellere, om du tar portrettbilder, eller bryllupsbilder, eller om du tar sånn som jeg dokumentarbilder, så det snakk om å fortelle en historie, ikke sant? Her historien det at for noen år siden, kanskje 5 år siden bare, kanskje 4 bare, så fløy hun jenta her mens mora med bakgrunnen der, driver høste ris, så fløy hun jenta rundt og lekte. Nå har familien fått seg mobiltelefon, og hun står og kikker på den på tegnefilmer, i stedet for å løpe rundt og leke. Om det er bra eller ikke, så ikke jeg legger meg opp i, men poenget for meg da var å få det fram på bildet mitt. Og da bruker jeg kun lyset ifra mobiltelefonen, som da lyser opp i ansiktet hennes. Jeg kunne brukt en lampe her, en liten lampe fra venstre, for å få litt mer lys i ansiktet, men hun var såpass genert at jeg kom inn på med kamera var nok. Med en lampe i tilgang så ville hun kanskje blitt, og så hadde jeg ikke fått det bildet som jeg ønsket. Dessuten, nå fotograferer jeg med Canon EOS R, og det supert på høy ISO. Her også det da tatt på kvelden uten noen ekstra hjelpemidler, og jeg står og venter da, jeg ser motivet, men jeg står og venter til det såpass, altså balansen da mellom bålet og mellom omgivelsene riktig da, forhold til hvordan jeg ønsker å få fram bildet mitt. Det brenner bål, det gutta her og den jenta til venstre som i bakgrunnen her, de fisker da på kvelden, og det veldig masse insekter her. Så det fyrer et bål, så røyken gjør at insektene forsvinner mens de står og fisker. Og så var jeg heldig, jeg fikk den her kua da som, eller heldig er så å ta i, for jeg gikk jo inn på den kua og nærmet meg, for jeg ville ha siluetten hennes da, ikke sant, i bildet mitt da. Men det finnes selvfølgelig da hjelpemidler som jeg bruker når jeg fotograferer mørket, altså med unntak av blitz. Og det blant annet sånn litt diodelys, som jeg har brukt på det bildet her sånn. Da fikk jeg en av barna, det husker som jeg engasjerer barn i barnearbeid, men jeg gjør ikke det. Når jeg ute på noe som her som Brahma Putra, så elsker unga å komme og få lov å, jeg lar dem ikke klå på tingene mine, men jeg lar dem få lov å holde lamper og sånt, for jeg synes man er stas, og særlig hvis de får lov å hjelpe meg da. Her et par av gutta nede ved elva, og så lyser de opp ansiktet til den gutten som står helt første bildet der. Og da får jeg en annen effekt igjen kanskje enn det forrige bildet, ikke sant? For det å bruke hjelpemidler, her også er jeg ute i risfeltene og fotograferer, og da har jeg da han til venstre, det Moon, det han som holder lampa, det en jeg kjent i, skal vi se, nå har jeg kjent den i 15 år faktisk, og jeg bruker han nesten hver gang jeg i India. Veldig flink fyr, hjelper meg å holde lamper og ordner og fikser ting. Og her holder jeg lampa, og det liksom, det har litt mer kontroll, føler jeg, med en sånn lampe enn med blitz. Og det kan fungere bra, som jeg sa tidligere, at problemet med lamper at den, også blitzen, den fryser bevegelsen, mens lampene, så må du ha raskt lukket, du må fryse bevegelsen med kamera, ikke sant? Men det blir greit. Ofte. Her også. Ja. Jeg er veldig glad i å bruke blitz. Vi har lyd på den, eller? Når jeg er ute og fotograferer, bra. Og særlig når det litt mørkt og sånn, men noen ganger så har jeg lyst til å fange mørket, og så betyr det også at jeg har lyst til å beholde mørket, sånn, få fram mørket i bildene mine, og da føler jeg at blitzen ofte blåser opp eller lyser opp alt da.
Og det jeg ofte bruker da er lykter. Lykter som du kan justere styrken med, og så kan jeg på en måte male bildet med lys. Det fungerer ofte veldig bra. Og så har jeg nå i siste også skaffet en sånn et sånt diodelys som jeg også synes jeg fungerer veldig bra. Jeg veldig avhengig av å reise lett. Jeg ofte inne i regnskog og høye fjell og bærer alt sammen på ryggen selv. Så, men denne her fungerer bra. Den der lyset ganske bra. Selv om den så liten. Og så kan du justere da fargetemperatur. Du kan justere lysstyrke. Og det fungerer veldig bra for meg. Men når jeg skal inn i, som sagt, inn i jordas indre, så er det lykter. Masse lykter, og ikke minst også en del batterier. Ok, da stikker jeg innover i fjellet. En trang som pakke. Ja, litt rann video der. Dette bildet her sånn, det fra samme rotta som jeg viste bildet fra i stad i Svarthammerhåla, og her har jeg brukt brukt blits da, men på en litt annen måte enn den tradisjonelle måten. Jeg står med blitsen, jeg holder den, ser alle sammen nå, holder den foran meg, og så bare blinker av, fyrer av blink. Forskjellige retninger, ikke sant? Det som veldig viktig på sånne bilder som det, nå har jeg lukkeren på kamera, står åpen på stativ langt unna, og så står jeg foran den lille prikken, der, det faktisk meg, så det kalles for selfie i våre dager, har jeg forstått. Og så blinker da blitsen i flere forskjellige retninger. Det som viktig da, at blitsen må være på innsiden av kroppen min, hvis ikke så vil det lyse her sånn, det røde lyset, det vil synes, og det er bittesmå lys, riktig nok, men på det bildet her sånn, så vil de skinne så voldsomt, du vil se dem veldig tydelig, så det veldig viktig i sånne type bilder, at det holder blitsen inne, altså foran kroppen min da. Samme her også, også samme grotta. Dypt under isbreen da. Men det jo selvfølgelig mange andre steder jeg driver og klatrer. Jeg liker å klatre under jorda, jeg synes det kjempespennende. Og også da i, også en ting i så flotte grotten oppe i Nordland. Eller også for så vidt her nede på Østland nå. Men dette her da under Oslo. Og her det fra en dryppesteins, skal si, fra en tunnel. Dette like ved Ullevål sykehus. Det helt ukjent tunnel. Vi gikk langt innover. Vi må sikkert gått en kilometer eller halvannen, tenker jeg, innover. Og her det da altså dryppesteiner som ned fra taket. Og da bruker jeg altså, jeg bruker lykta til kameraten min som sitter der, og så bruker jeg lyset fra lykta hans, og så bruker jeg mine egne små lykter for å lyse opp. Og samme her også, dette her jo på vei under Oslo, ikke sant? Og bruker en blitz her som puff blåser opp hele, den får man liksom... Man får ikke den der stemningen, føler jeg, den atmosfæren av å være under jorda. Her skal vi utforske og gå videre. Og egentlig så, her bruker jeg stativ, men jeg hadde egentlig ikke behøvd det. Men hvorfor jeg gjør det er fordi at det, på stativ står kamera, og da har jeg hendene fri til å bruke lykt til å male. Og så male lyset rundt omkring i gangen der. Jeg passer på å ikke male lys på han, for han vil gjerne ha som en silhuett mot hans eget lys inn i tunnelen til høyre. Så som jeg snakket om på forrige foredrag også, jeg tenker veldig nøye på hvilken historie vil jeg fortelle her sånn. Og så jobber jeg ut fra det. Det er ikke alltid det stemmer, eller det er veldig ofte det ikke stemmer faktisk, men ikke sant? Det må ha en idé, tenker jeg da. Dette er også et morsomt bilde egentlig, fordi at dette er tatt like ved operan i Oslo, hvor det da skal renne ut rent og fint vann. Og vi kom her, og vi padlet kano som du ser, og så... Pokker er det? Det var en jungel som hang ned fra taket inne i denne her tunnelen. Og det lukte ikke kloakk der, så vi tenkte, ja, hva er det for noe? Ikke sant? Er det noe som vokser? Nei, det er faktisk da brukt toalettpapir. Så la meg si det sånn, jeg skal aldri bade rundt operan, området rundt der nye badesanda. Det gjør ikke jeg. Dette skrev jeg om i Vimen, og da skulle bare bymiljøetaten skulle anmelde meg alt mulig, men så snudde det siste liten før det kom på trykk. Og bare en uke etterpå stod det i avisen at det anbefalt å ikke bade ved Sørenga, fordi det var for høye verdier av bakteriene i vannet der. Så jeg hadde nok rett. Men dette her er da, det som skjer er at når vannet regner mye, så kommer kloakk ut i denne tunnelen der. Men her sånn bruker jeg står med tørrdrakt i vannet, bruker stativ og lykter for å få fram dette bildet her. Og det finnes så mange tunneller og rare ting å klatre ned i under Oslo og omheng da. Her fra
Det som er fint er at nå har jeg skrevet en reportasje om dette her å klatre under jorda og krabbe under jorda, og så har jeg en veldig god venn som er kjempeflink, Ronny Arnesen. Han er kjempeflink på grottedykking, grotteklatring, redningsmann, redningsdykker, alt mulig. Så vi har fått en slags godt rykte da, på at vi er klatre under jorda og utforsker ting. Så vi får masse, mange som kontakter oss og sier at vi har et hull her i bakken, vi har funnet et rom her sånn. Og her er en Ronny på vei ned i et rom som den fant under en barnehage på Bjølsen. Og under jorda så finner vi så mye rart. Og sånn som her også, å bruke blitz her også vil jo være som å drepe på en måte atmosfæren da. Det er kaldt, som du ser Ronny som står til høyre der, han puster og ser ånden hans, ikke sant? Og så bruker jeg lyset, kun lyset fra lampa hans, og det blir reflektert i TV-en, så ser du lyset som er på beina hans, og den stripa som går opp til høyre for han, midt i bildet, det er refleksjonen fra den gamle TV-skjermen. Vi fant et rom, vi fant en, egentlig fant vi først en luke der i Rusløkveien, på en vegg, så tenkte vi, hva er det som er bak der? Så vi klatret opp en natt, og gikk inn og fant et rom som ingen visste om. Forsvarsmuseet, forsvarsbygg eller statsbygg var det kanskje, vi kontaktet alle sammen, ingen visste om det. Og det er et gammelt rom som kanskje var, mest sannsynlig var bygd etter, like etter krigen, under den der perioden hvor Norge drev oss og avhørte både det ene og det andre, eller lyttet til Sovjet og holdt på. Ja, det rommet det fikk vi også oppdrag da etter hvert av å dokumentere, gå inn her og fotografere og måle opp og sånt. Og da brukte jeg lykter, for jeg følte at her er ikke noe lys, ikke sant? Og med lykt så får man kanskje fram den stemningen som det mørke, ukjente under bakken. Under Ullevål sykehus, det går kanskje et par kilometer med tunneller under Ullevål sykehus, med denne type ting som man kan se. Jeg ble invitert til å gå rundt her og tenkte å lage en reportasje om det, men det fikk jeg ikke lov til. Det var litt for hemmelig da. Men i hvert fall, vi klatret og holdt på der noen timer under sykehuset og i tunneller og ganger. Det er utrolig spennende. Over et annet sykehus, Aker sykehus. Også, historien går vel lenger tilbake, men det regnes 1895, og det regner at Aker sykehus og pleien ble etablert da. Og bygg 27 og bygg 26 ble lagt ned for noen år tilbake, og bygg 27 ble vernet i 2012. Saken er at de står da tomme, også et tomt sykehus. Og heldigvis, takket være våre gode kontakter, så fikk vi lov til å gå inn der. Vi fikk nesten en invitasjon, gå inn der, ta bilder. Så fikk jeg ikke kart og alt mulig, og selvfølgelig valgte vi å gå inn på natta. Det er ikke at jeg er så... Altså, jeg er ikke overtroisk, men jeg synes det er veldig fascinerende med tanker om gjenferd og sånt. Nå sier jeg at folk i vår tid tror faktisk på spøkelser og gjenferd. Og det er en historie om Anna, da, som er en sykepleier som visst nok skal gå inn i gangene her. Så for å på en måte gjenskape en litt sånn skumle stemning, så gikk jeg inn på natta her sånn. Jeg var sammen med 4-5 kamerater, og det var bare helt herlig. Og nede i kjelleren, så finner man altså rester etter den gangen dette her var såkalt Sinsen krigslasarett under krigen. Tyskerne tok sykehuset 1. mai 1940 og bygde også en del ting der. Og du finner altså da, her står det på tysk, ikke sant, nødutgang nede i kjelleren. Og disse bårene her også fra tyskerne som de bygde. Og her også brukte jeg da lykter. Her bruker jeg, det bildet her, bruker jeg kun lykta til, som Ronny har på hodet. Han har en lykt på hodet, og så har han en lykt i hånda, som lyser opp den trappa som går fra kjelleren hvor vi er nå, og så oppover da til andre steder. Og underveis, mens vi utforsket dette her, så kommer vi over rare ting. Gamle aviser, men det merkeligste av alt, og det er faktisk litt norsk historie og ukjent. Helt øverst i bygg 27, så ligger en gammel fengselscelle som tyskerne bygde. På den står det Hans Amundsen med kritt. Det er fra krigens dager, og en som heter Harbitz, en gammel kirurg som jobbet på Aker sykehus i mange, mange år, han har gjort en del utforskninger rundt dette her. Hva var dette her? Hvem er det som satt der sånn? Og han kom til det etter hvert at en fyr, en motstandsmann som het Gerhard Amundsen, som brukte Hans Amundsen som et navn, dekknavn kanskje da, han opererte under krigen, ved at han tok på seg offiseruniform, gikk inn under falsk navn i Møllergata blant annet, i fengsel, og hentet sterkt torturerte fanger, nordmenn, som han smugglet ut. Han reddet livet til mange, mange nordmenn under krigen. Helt ukjent.
Men han var så da krigshelt, han satt med sannsynlig her sånn. Og det er navnet han som står på døra. Dette var helt ukjent for Riksarkivet, byarkivet for Innerslott museet, inntil han Harbitz var inni her sånn i 2012. Ok, dette er det jeg har med når jeg er på reise. Jeg ser nederst, så jeg har skrevet da diodelys, og så har jeg med tre lykter. Som jeg sa også med en lille videoen, at jeg ville avhengig av det, jeg ser lett, for jeg bærer dette på ryggen selv, ikke sant? Også, men jeg vil gjerne ha mest mulig ut av det jeg fotograferer da. Og så skal vi til et sted som er litt lenger unna enn Aker sykehus. Det er Buckskin Gulch i USA. Her ligger den trikken her, ligger like ved grensen, altså de ligger i Utah, like ved grensen mot Arizona. Ja, det er et sted som jeg har vært en del halve ganger. Det er cirka 3 mil lang, kløft, verdens lengste steinkorridor. Og i stedet som det, så må man selvfølgelig, her må man liksom bevare det mørke. Dette her er, det er mørkt. På det høyeste så er det 150 meter fra bunn til topp. Så det er, selv når sola står klokka 12, midt på himmelen, så er det ganske mørkt her nede. Litt sol kommer ned enkelte steder, sånn som her. Og da prøver jeg selvfølgelig å fange den her siluetten. Jeg var sammen med 2 kamerater her siste gang, jeg har vært der mange ganger, og brukte de da som, kan si, modeller er feil å si, for de var ikke pene nok til å være det, men jeg brukte dem i hvert fall da, i bildene mine. For å få fram den dimensjonen, det er det som er veldig viktig, føler jeg. Uten menneskelig bilde da, så vil betrakteren tenke, hvor stort er det her egentlig? Hvor høy er den, hvor stort er omfanget av denne canyon? Et sted med masse slanger selvfølgelig. Og også ganske kaldt. Det ser ut som jeg er gammel og dårlig til beins her. Gammel er kanskje, men jeg er ikke dårlig til beins, det er jeg ikke, men problemet er at det er cirka 3 mil en vei, og så inn, og så gikk frem og tilbake 2 dager på rad. Og det er mye vann her, det er regnet, og det er umulig å se hvor det tråkker inn, og det er en del kvikksand. Så det er veldig, jeg er nødt til å være forsiktig da, hvis jeg seiler seg ut polene, for plutselig kan vannet stoppe i halsen, og ikke bare til noe som her opp til livet. Og så må jeg innrømme at det er faktisk, det er beinkalt, selv om det er med de ørkenene i Utah. Men, ikke sant, i Norden er det vant til kaldt her, så det... Dette her er ikke vei. Dette er for meg. Og her også nok en selfie, da. Disse gutta jeg var sammen med hadde gått foran. Men jeg vil gjerne ha frem dette her. Også her er det på dypeste, da, i denne canyon, 150 meter fra gulvet opp til toppen. Opp til dagen. Og jeg vil gjerne ha det frem i bildet mitt. Så jeg eksponerer da etter, der som jeg står, etter bakgrunnen min, og så blir da veggene på høyre side blir litt sånn opplyste, men man ser at det er litt sånn, det er mørkt, og så ser man da dybden her, ikke sant, hvor høyt det er. Etter hvert som kvelden kommer, så blir det enda mørkere, og da bruker jeg lyktene til seg gutta da. Og så da himmelen, og det også er noe jeg skal snakke om akkurat nå. Det også, jeg tenker hvis det bildet her, hvis det hadde vært helt svart på himmelen nå, så hadde det kanskje ikke vært like fint, det er ikke like visuelt. Og det er det jeg tenker på, spesielt når jeg da fotograferer steder hvor det er bål, og det er himmel og alt der vi sammen. Dette er fra India, hvor bakken brenner, jeg har vist noen bilder i sted også. Og jeg tok jo mye bilder på natten her, fordi at det er jo veldig flott da, men først til morgenen folk kom for å varme seg, det hadde tatt i februar måned, det var ganske kaldt. Og det er veldig fint å få mennesker som står inntil bålet for å vise at det, her står det og varmer seg tidlig i morgenen før du skal på jobb. Men det å få den balansen mellom at himmelen ikke blåser ut, og samtidig som da brannen synes, det er veldig viktig. Dette er fra Sibir. Jeg krysset Baikal sjøen med bil på midtvinters på isen. Og her så ser man uten himmelen, også da lyset inni denne her bilen vår, OASen, det skaper en litt sånn dimensjon da, føler jeg, i bildet. Samme her, jeg klatrer opp på en liten topp ved siden av campen vår, og så ser man da liksom, det er jo 270 mil lang denne kystlinja til Baikalsjøen, og mesteparten er i uberørt vildmark, og vi campet der på natta, inne i denne lille vildmarka, eller store vildmarka mener jeg, og
natta så hørte vi som lyden av ulv og sånne ting som det kommer kanskje bedre fram. Og så atmosfæren da, når man får litt det mørke og det bålet, man ser her camper vi i villmarken. Sånn tenker jeg. Og så selvfølgelig, det er også veldig flott med stjernehimmel der fra Sahara-ørkenen i Algerie, hvor da jeg på vei innover ørkenen og skulle besøke en Touareg-familie, en liten landsby langt inn i ødemarken. Utfordringen med stjernen er at hvis du har for lang eksponeringstid, så vil jo disse stjernene bli striper, ikke sant, på himmelen. Og det blir ikke noe fint. Så, men nå, her bruker jeg veldig høy ISO og klarer også å få med alt, selv om det da er mørkt som pokker. Dette her er fra Nepal. Her bruker jeg altså lyset fra bålet, eksponerer etter ansiktene til menneskene, og så bruker jeg en liten lykt fra venstre inn i ansiktet på hun sitter helt nærmest der. Samme gjør jeg her også. Jeg bruker en liten lykt for å få opp litt lys, litt mer lys i ansiktet til en Touaregen. Her også står jeg da, jeg bruker ikke noe lykt da, men jeg står på kvelden og ser at det er et bra bilde her, føler jeg. Og så får fram historien at disse gutta sitter og forteller historier til hverandre da. På kvelden, det er ikke noe TV her, ikke sant, som vi har TV og sånt, og på kvelden så sitter de her og forteller hverandre historier, og barna sitter og lytter og følger godt med. Men jeg ville ha fram den himmelen i bakgrunnen, så jeg ventet så lenge som mulig for å få den balansen til å stemme da, mellom bålet og himmelen. At det da, alt rundt, det var litt mer rot rundt der, så det på en måte ble svart, ble borte. Og så fikk jeg fram dette her bålet, de gutta rundt der, og så fikk jeg også bålet til venstre bak der, og samtidig får den der kanten av ørkenen, altså himmelen, blå himmel. Så det er det, som jeg sa på forrige foredrag, det er så, jeg tenker veldig mye gjennom hva jeg ønsker å fortelle. Men det er enkelte unntak hvor jeg også fotograferer på natta med bål, selv om det er mørk himmel. Og her sånn gjorde jeg det fordi at han bestefaren der, han sitter til venstre, han fortalte da barnebarnet sitt i sånn skumle historier, så han ble jo livredd. Og jeg følte at det ble liksom, ja, det ble en spennende historie da. Men her bruker jeg kun lyset fra bålet. Her også er himmelen egentlig bekmørk, og jeg bruker lyset fra den brennende kullgrua. Og jeg får siluetten av disse to gutta her sånn, fordi at nye teknologier gjør at kameraene nå er, du kan høy ISO, som jeg sa i stad, fryser bevegelsen deres, får dem som silhuetter, eksponerer etter bakgrunnen, og så får jeg fram denne her brenner planeten jorda. Jeg skal vise noen få bilder til slutt her fra Bangladesh, et land jeg er veldig glad i. Det er et land fullt av historier, kaos og historier og mange motiver. Dette er fra tørrfisk, hvor den produserer tørrfisk i sør i landet. Samme her også, der er lukta her. Skulle gjerne hatt den med, eller gjerne, feil å si, men det har vært interessant å få den med, for det er bare rotten fisk de driver og sparer i her, som skal gå til dyrefôr. Det jeg skal snakke om nå, det er skipsbyggerne i Dhaka, i hovedstaden. Og det er i hovedstaden i Bangladesh, i Dhaka, så bygger de skip. Vi har sikkert sett disse bildene hvor de hugger opp skip, som er stort sett i Chittagong i Bangladesh. Det er her et sted hvor de bygger skip. Det er ikke noe mindre forurensende eller mindre bedre arbeidsforhold da, enn der de kutter opp skip. Men det er lov da, å ta bilder der. Altså, det er lov, det er litt sånn i gråsonen da. Men jeg fikk i alle fall lov da, til å gå inn her og ta bilder. Men det jeg likte ved denne jobben her, jeg har jo tatt masse bilder selvfølgelig, også på dagen og på natta og på morgenen og kveld, men det var da de drev med dette her, og de drev og sveisa og med kjærebrennere, og da jobbet jeg veldig mye på kvelden akkurat det der mørket kom, fordi det da kunne jeg bruke lyset fra disse her flammene i ansikten deres. Og som også ligger merke til, altså, så ser de folk her, de bryr seg ikke om meg, fordi jeg har vært der såpass lenge at de har vært her flere dager og tatt masse bilder, så de er på en måte
blitt ferdig, liksom, det er ferdig med å glane på meg. Og da får jeg de bildene jeg ønsker. Jeg ønsker på en måte, som jeg nevnte forrige gang også, jeg liker å være en flu på veggen. Og her bruker jeg da lyset ifra disse her brennerne som kommer i ansiktene deres. Og det skaper, liksom, føler jeg da, en litt annen atmosfære i bildet. Hvis jeg hadde feiret på med en blitz her og lyst opp alt sammen, så hadde kanskje det kjøre lyset i ansiktet blitt borte, tenker jeg. Og så er det snakk om da, selvfølgelig, når jeg fotograferer, tenke hva vil jeg ha, og ikke minst da, komposisjon, liksom, hvordan ønsker jeg bildet mitt skal se ut, sånn som det bildet her, sånn, veldig, jeg stod og ventet lenge, så han guttungen der til høyre, han gikk og solgte frukt, ikke sant, det er jo livsfarlig å gå rundt, vet du, for det er jo dette ting ned fra skipene hele tiden, det er ulykke stort sett daglig, men i alle fall da, sånn er det, han går og selger frukt da, til disse arbeiderne, og han var så nysgjerrig på meg, han kikket på meg, og så kommer noen som kjøper noe av han, og så går tilbake til sin verden, og så får jeg det bildet jeg ønsker for han. Hvor jeg på en måte er en fly på veggen, da. Og her eksponerer jeg etter ansiktet på han gubben som sitter foran her, og brenner. Og jeg er jo egentlig ganske genert av meg, jeg også, men når jeg ser et godt bilde, så er jeg ikke så genert, for da, her ligger jeg under rumpa på en arbeider. Klart for dem, så synes de det var veldig annerledes da. De har ikke hatt noen hvite menn liggende der før. Noen halvsyke vestlige menn liggende under rumpa si. Men det er ganske morsomt, fordi for dem så er dette her noe de snakker om sikkert en dag i dag. Jeg lå der på ryggen, tok bilder, de lo og hadde det kjempegøy på min bekostning. Det er helt topp. Dette bildet her er det som kanskje ble best da, ut av den serien der. Fordi at det er to tenåringer som står her og skjærer, og så ser han bruker ikke engang briller, det er ikke noe HMS her, ikke sant? Det eneste jeg liker ved bildet her er at himmelen ble litt for lys. Jeg skulle gjerne vært litt senere på kvelden, så himmelen har blitt litt mørkere. Men sånn er det, man kan ikke få alt man ønsker. Dette er inne i buken på et skip. Og her også, her kunne jeg selvfølgelig ha brukt en blitz, men det som skjer da, at den hadde blåst opp hele, og alt hadde blitt borte på en måte, altså hele stemningen. Fordi den der blåfargen kommer jo bare i ny og ned, ikke hele tiden. Og da den kom, så sto jeg klar med kamera og fikk akkurat det jeg ønsket. Høy ISO med Canon EOS R og 35 mm med blender 1.8, det blir superskarpt, og jeg kan bruke en ganske rask lukker. Jeg tror jeg brukte 1/20 sekund på det bildet her sånn. Og det får jo fram stemningen, ikke sant? Ja, og sånn jobber jeg. Det er bare ut og møte mennesker, og ta bilder, og tenke, fintenke gjennom hva du har lyst til å formidle. Det er i hvert fall sånn jeg jobber. Det var siste bildet i dag. I morgen skal vi snakke om det å bruke blitz, hvordan jeg jobber med det, og det bruker jeg også veldig mye, selv om jeg nå har vist bilder av andre ting. Og onsdag så blir det eventyr, da skal jeg inn i regnskogen på Ny-Guinea opp i høye fjell i Himalaya. Så takk for nå, takk for meg. Er vi ferdig? Nei, jeg er fortsatt på nett.